Du merka forskjell når du bytta seil på den? Det er motoren til deg som må tune i. Ja. Ikke ta det så tungt. Det var ikke mye lønnsomt med vindmessig, men strømmessig da. Det er en sånn merkelig greie. Du har lyst til å skjære på grunn av seila, men så kommer du jo aldri ut av den motstrømmen. Hvis du skjærer for mye.